sunker sangen nummer 333, og velkommen til som kommet via oss og møte online. Nå får vi høre Jakob Gottfrid tale. Gjør så vel. Ja, god dagen. Epafroditus setter noen fram i skriftene som et fyrdømme på hva det vil si å være en kristen. Skal jeg løse noen faven åren, så er det at han er en tjenere Kristus her. Og han er en hjelpare. Han hever et sinnalega som er etter sinnalega Kristus her. Og Paulus, apostelen, sier halte slukar ui ære. Epafroditus hørte til stedbundne samkomna ui Filippe, en samkomma som god, Jøkken Paulus stånade og ære misjonsfyr Paulus her. Nå, några år settene, nå sitter Paulus i lunchen, og så gav evangelien. Mulig stater i Rom. Og samkomman i Filippi har hørt om omstøvet Paulus her, og sendte tog, eller hevet du sendt Epafroditus ur samkommene til Paulus ved en gave, og det er for at tjene og hjelpe Paulus i trangt hans høyre. Dette sutjer i Filippra 4:18, skal bare lese til Aron. Paulus sier at nå har vi noe mye av øtlån og har vi EU-flow, men jeg tror ikke nå er vi Epafroditus har vi finnet gav og tikkere. Indesligen anka offer fakna av gode og honom til glede. Men nå tog en kommun at Epafroditus for atter. Han for atter til Filippi, og han er faktisk han som hever for Filippi brev visser heimat. Og dette så går i Filippi brev kapittel 2, fra vers 25 til 30, som også skulle lese. Filippi brev 2, vers 25 til 30. Men jeg helt være nøygjort at senda Epafroditus til tikkara, han som er bra om og virkar og stryger sammen med meg, og som er sendt med og tjener tikkara, hjelper meg i trångt minne. Tog honom langtust etter tikkene øtlån, og han hei ånga fri av seg, og tog jeg tid øde hørst at han var sjuker. Han var eisne sjuker og dessjuker, men god muskona i honom, og ikke bare honom, men mer vi. Så jeg skulle ikke hava sorg om han har sorg. Jeg skunde meg til å meira senda han, for at tid at det kunne være glad, ta i det suttje han, og jeg kan få latta i sorg mine. Ta ikke ta imot i hånden og i herren og i alle glede, og halte slukar og gjøre. Tog for Kristus er verkskuld, munti han døy, vid at han var i løyve, for jeg bøt om saknen av tykken i tjenestene, måte mer. Husk om utfrelsebrotten her, negativ som er sagt om Epafroditus, og hva det kjenner han. Det første som Paulus sier om han, det er at han er en brauer. Og ta i Bibelen tar seg om at en brauer som mest er at han er brauer Paulus her, og i trunne av Kristus, Jesus.
Så det bra bandet är grund av att det har god som färger. Utan god som färger så är ingen bror, så är ingen syster och i Herren. Så jag bara för detta så vara en bror i Herren i trunne, men eisne i praxis. Man kan säga att han var en sannur bror. Trygg hans var inte bara ett eite, men en verklig trygg som är en praktisk trygg. Kom också om detta strofen av Jakobsbrevet om 2:14. Han säger hva hjelper til bror mener om en sier han er trygg, da han ikke hever versk. Så tror jeg at Epaphroditus er en praktiserende kristen, en praktiserende tryggvande. Paulus sier om at han virkar og struer sammen ved mer. Så til at han var lustig som en som virkar, viser til at han er en arbeidsmaver. Han gonger ikke for ikke hva det antallige arbeidene og hva det evangelien vi viker. Man kan si at han ikke bare en avhøyrere eller avskoere. Han er selv vi ut i leikvattelen. Han er selv vi i evangeliska arbeidene. Paulus og han er samverska menn. Det stender reisende om at han struer sammen med Paulus. Og mynden her er av Hermannen. Det som jeg kjente Filippe, det var at jeg romerske Hermann bor her. Paulus og Epaphroditus er kristne Hermann som bergast sammen, som strujast li vi li. Hetta er at tryggvande virka og struja saman er tydninga mykje. Man kan sutja eisen her at Epaphroditus praktiserar einleika i truarløven. Hast også som tryggvande av imenska nøyegaver, som vi forvisser imenska avbyrder og oppgaver, så er einleiken avgjerande. Bæg fyrir framgångna av evangelien, men eisne som en verja mot alloppen. I første kapittel, vers 22 og 28, byrjan 28, anmenner Paulus sankomna. Han sier, bært skulle til liv og lovtykkere som er høskande er evangelium kryssar. Og så fortsetter han litt langt nere. Og hva det er at tid standa faster og i einon anda. Så tid vi eine sal berjast for det trunne evangeliet. Hadde framgångt om. Og verjan, og i ånkon leda de kun ria av motstånden. Settene, i kapittel 3, vers 16, da brukar Paulus hes i årene. Best er at vi, så langt som vi er kommet, ganga somolai. Så han erkjenner til at dere som tryggvann har imenskere avskående som ting for kort. Men dere så langt som vi er kommet, at det ganga somolai. Man kan godt si det at Epaphroditus var en antallig arbeidsmaver og en kristne strussmaver. Og så er det til at Epaphroditus har et tænare sinne. Det stender om at han er sentemaver og tænare tykkere er hjelpa mer i trångt munne. Så han sender ut fra sin heima samkommet i Filippe. Hva mest så hetta at han gjør dette? Jeg husker for det første at han tykker avbyrd. Han tykker samkommet avbyrd. Begge tog at han som sendte meg over omboar samkommet som han kommer. Og hetta at han gjør avbyrd av disse gavene. Og han er vandafotlar affær. Det er nokre rådsmenn affæren er på et.
Og til han fyrre sted, merker eisen at han må ut ur sine comfort zone, som sier. Han fikk ganske fra familie, fra vinen og fra trygglega. Men han gjør seg selv hans hålla, så tjeneste for samkomsøyne. Han var lustig som en tjenare. Hetta er at tjena innbyggt og i til at være en kristen. Kristus har et tjenare sinnelag. Og som Kristus tante, så skulle Kristin tjena. Så ikke hette i kapittel 2, vers 5-8, som lyser just sinnelag Kristus i at tjena. Samma sinnelag var i tykkun som var i Kristi Jesus. Ta i han var en så god, råkna han det ikke for ran, å være jævnlig gods. Nei, altså sjølven sies han undantøy, gjør det seg en så tænare, og være menneske lykker. Og ta i han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølven lågt, så han var løyen til deian, ja, krossdeian. Jeg husker meg ser faktisk revolutionerande årene i Markus 25, hva det stender om menneskesånen sjølvan, Jesus Kristus. Det stender menneskesånen heller ikke kommet at andre tjener seg men at tjene og djeva løsut til løsutgjald for mange. Menneskesånen sjølver kommer til tjene. Vi skal lese vers 16 i Johannes 13, kjent vers, om det samme. Hva Jesus sier ved lærersvennerne tid kallar meg mestara og herra, og tid sier satt, tog er til. Her og nå herren og mestaren, vaska tykker om føttene, eisen tid, og vaska kun øren om føttene. Så jeg har givet tykker om fyrdømme, så tid skulle gjøre som har gjort vi tykker om. Sannelig, sier tykken, tjeneren ikke større enn herre hans. Jeg helter en som sender større enn han sendt til han. Da det vidt dette, særlig tid om tid, gjør det. Og så er det at jeg bare for dette sier hjertelige, eller hjertet for trobaren. Han fyrer sted, for å hjelpe apostlene i trångt hans her. Apostlene var en trobare. Og så er reisen til at jeg bare for dette sier hjertet for sin egne samkomme. Så jeg leser vers 26. Så hun langtest etter til ødelen. Han anga fri av seg av tid til å ha hørt at han var sjuker. Det er tydelig at jeg bare for dette sier gåer i sina heimasamkomme. Han langtest etter teimen her heima. Så også med dette, at det eier naturlig å være langsfull og i åkken tryggvande å komme sammen og ha samfunnet i åkken syskjen og i herren. Men det var ikke hans sjuka, hans egna sjuka som gav en ofri, men til at de heimas samkommende var storen og avrolig utan hesen. Man kan si at tarra ofrier gjør det at han ikke hei fri av seg. Han er omsorgan for heimen, og han vil nå fære at det så langt i heimater for tarra skuld. Det er eisen dega som apostelen er anvendt som hører til dette kristna løyve. Han sier i kapittel 2, vers 4, at dere ikke har bært korset egna for eia, men etter hvert eisen til som øren hører til. Og så det siste jeg også om jeg bare for dette så vet til reier at voa løsut for Kristus.
Vers 30 sier, «Tog for Kristus er verk skuld, måtte han døy. Vi til han våga i løyve, for jeg bød om sakne av tikkun, vi tjenestene mot mer. Det tidjes som at Epafroditus levde til, som Paulus tåsar om i 1. kapittel, vers 21, kan han sier, «Tog jeg liva mer Kristus, og deien vinninger». Kom også om det kjente utsøkene til Jim Elliot, trobarnen, sambandet her. Han sier såleis at han ønsken dare som djever til som han ikke kan halte på, for å få til som han ikke kan missa. Jeg tykker at Epafroditus tidlig har skilt hva det merker etter å standa fastur i trunne, som apostelen tåsar om i Apostlestunden 14:22, og at det gjør nokva trångter at dere skulle gange inn i rydgjegods. Tikkun var jo givet, sier Paulus, for Kristus skuld, ikke bært at tryggva av han, men eisne at loja for hans skuld. Skal forenda. Endamalet vi firmynden jo praktiskare. Firmyndene som dere gjør av Bibelen for at dere skulle spekla dere noe i timen. Og spyrja kanskje spørningen, det så i munnen livet? Og jeg kan spyrja, kan jeg spekla mer i Epafroditus? Og om jeg gjør det her. Jeg husker om at Epafroditus levde verlig opp til dette å være en brauer. Han var en verlig brauer. Og jeg til i for min kyrkjen i herren. Han var villig til å ta avbyrd. Han var enda villig til å bli senter av samkomne. Jeg til. Han var fuser at henne og hjelpe en bror som var utrångt. Han var en virkelig tryggvande. Han struttes for evangeliet. Evangeliet er det som samkommer livet av, kan man si. Utan ikke evangeliet, ikke samkommer. Og han har hjertelært for samkommer langtest etter timen. Han var enda villig at våre løyve for å hjelpe øren. Så det som jeg synes for hesen, det er mæver som verlig elskar Jesus. Det er mæver som verlig elskar Jesus. Og det som han gjør det, og løyve som han levde, det var for Kristus skuld. Så krævende firmynd her, tykker vi, den praktiska firmynd er hva det merker som kapittel 2, vers 5 sier, «Sama sinnala veri tykkon som veri i Kristi Jesu». Men her sikna da vår tilgang. Amen. Vi kommer til enda av møten nå. Vi tar lukka en sangkaren ved enda, men vi bia først. Vi talte av i min møte bia klokkan 12, som da skulle klokkan 1:30. Men vi lade dere bia. Herre, vi takkar for tunna store nøy, og vi takkar for ditt år. Takk for Jakob, og til året som han bor i åkken i morgen. Takk for det fyrdømme som vi sutja i Epafroditus. Og herre, gjør til åkken nøy at tjena til her og leva rett, herre. Signa til åkken som vi talte av og færa kvart sutt. Herre, og vi ber herre at du måst være vik for en stund og tog navn, ja. Jeg møtte noen i kveld taleren Nils Paul Nåstein og sangkår og lotiker. Men la dere synge inn da sangen er ferdig her, en desa løtene, 845. 845, heter kåret.
Lat okkum reisast og syngja kåre I innskje at tjena Jesus. NFL.